Mở bút tích bố rai á. Mở bút tích bố rai á. Mở bút tích bố UPS folk eller DHL eller vad noe faen av meg. Så mamma kan sende tok nummeret til hva du har ringt. For det står på en webside at du kan ringe dem til halv... Nei, 6.30, halv 7. Så de har å vise, komme med denne jævla kortet i dag også. Så vi kan dra til Bangkok. Tok jeg på vei hit nå. Men ja, send H nummeret. Ok, på den som har svart på den, ja. Ok. Send henne telefonnummer til de der DHL-idiotene.